Nå, men så fin! Felis silvestris silvestris. Ja, så pen. Nydelig dyr. Men stripet hale. Og litt av en utsikt. Det må det være lov å si. Men hun eller han eller den som bor dette der, det var vanskeligere å få øye på. Fuglekasser til ymse størrelser. Fugl. Kommer det? Skal jeg få noe? Hun bruker sånn klikketrening, som man gjør bikkjer. Ja, men jeg ser ansiktet her også. Kom for å se. Ja, beveget seg helt dit for å legge seg ned, det var jo skikkelig hjelpsomt. Står den, jeg synes det er som sagt. Ja, det gjør den. Glad jeg finner den. Og den bare gikk på for å hilse.
den är fin. Life finds a way. Yes. La meg leke med mamma, men mamma vil ikke leke med meg. Mamma vil ikke leke med meg. Mamma gikk. Uff. La oss se om det kommer mamma tilbake. Nå ble det av småttingen da. Der! Det er noen ut barn her, altså. Han er sugen der til deg igjen. Ser du hans ut? Jeg må ha de rette innstillingene her, så får jeg bra bilder, bra film. Hvor ble det av småttingene? Der! Åh, jeg skal stalke han, jeg skal fange han. Skal jeg ta deg igjen? Alla men huden så otroligt söt. Ja, det är ju en katt. Det är ju så vackert. Ja. Ja, vi har precis sett den. Ja, det är ju så vackert.